hei tid, så det at vi noe nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som tek seg av å takke opp og redigere, Paul Ferre, og selv Daniel Adol Jakobsen. Og heter Gjerstamal, og det ligger utøy, at det som ligger overst av Gjerstam, det det som vi alle får frem i det. Og tog for jeg spyrer, Paul, en annen for hva vi ligger til Gjerstam der, Paul. Ja, det var nok så vel lust i året klokken 20 og 11. Hette her langt og smadronkeren kjennes at som han gjør om etver hans har vært røyn og rødt. Og det en særlig dæver, særlig en nødjarsaftan. Den seneste dæveren og gjerne, no? Ja. Han har vært da, helt fra at jeg kan minnes, så jeg tar var alltid badnavarsle om dagen, i salen av toften, og så var det for de voksne om kveld, at han var. Og kvita ble så, det var tog at det var ikke vatten i salen. Så her måtte vi Harry, han var kanskje 8 år yngre ned. Og jeg selv hette jeg nok i Altrus. Jeg 12 år, og han tog ikke kanskje. At vi bare vatten i åman, og i selv, og i spannen. Men det var ikke sånn, og som nevnte for fætre ut, og at vi måtte nian i grannehuset, nian om veien, korveien, og til Mikael. Jeg får vatten ur tjattlaren her, og tar rann lunch, så ofta så setter vi det bara fra. Så tar rann folk, og så tar vi kom ner natt og rettet unna spannet, så var det klart. At bare om han. Så de var praktiker? Ja, vi var praktiker. Men det som minnes av fire, det dette her som, jeg har ikke nevnt at samkomman en skole. Til det her du lærer hvordan du skal bære det, hvordan du skal være vi, de som i samkomne, begge vi foreldrene, tja, bøttene og vi bøttene, som du er 8 av, og også vi ungdommen og vi alderdommene. Og særlig er var hette her, framalega, at jeg var ikke selvsøkjen til det kom til at jeg skulle endelig være jeg som gjør det hette. Jeg bare var, det skulle ikke være den store og i rank, jeg bare var, men sånn, det var lustnøyet, for jeg av festen kunne være. Og jeg minnes dette her, jeg var ikke om Harry selv minnes det så løs, at jeg lente til å tråkke ned av, at han slapp å gjøre synder, men ikke jambjøres vi med. Og jeg tog at vi var omdrøynen, og medleg gav en sondagsskola, her vi ble lært skriftene av Kissa, Torskosøy, så kom dette at jeg var mer ofri i salene. At jeg var ikke ratteri for noen vimman, ja. Og tjokk noen til lærte jeg, utan å snakke vi han om det, at jeg var noe mer plass. Jeg var ikke om han minnes det, jeg tykker ikke det, jeg snakker ikke om det. Og jeg var omgatt det mest til at han følte det såleis. Men såleis var jeg, og jeg så omvettelig enn jeg var lærer av hans herre, undergivende, under meg. Men jeg åtte å være undergivende herren, og jeg tog som jeg gjør det, sånn at han skulle være undergiven til å ta imot kvinnerne som tok seg av matcher og oppvaskattelnes nere, kauka og så, vi primos og så var det. Helt det tøyer, Paul. Helt det tøyer vårt, men det så lengt etter som i Altrus, ja. Ja. Og det var helt ikke lekstitet i bygden, ja? Nei, her kom lekstitet i Sjælen, og i husen til Andreas og Chapitta, og kanskje ikke just, men det var motorer som stod inne i chattelen og Peter Skale.
som bor innast av Tøymon här. När vi kom in till skolan, den nya skolan. Och han gick kanske inte alltid helt. Nej, det var bara han startade och så lustig och så blev han startad och så var mesta. När på tandmaten. Ja. Ringt och mynda sig där, Paul. Ja, men särskilt att det här hände en antaliga lärande fick avtog. Och ja, man kan undra sig ut att det är naska snutjare. Ja, så är svårt att ha. Och det var så hotäkande vid som nutjarsvarslån. För jag kom på att tog jag att det blev just så näck på sjur. Så mättligen näck på sjur. Och en som bär vatten, han följde det att han var vid tid att så säga att få det rika väl. Ja. Öjsen, ja. Men han måtte inte gänga till ens egna stoltlöjka att man lär några morgon en annan. Hur gammal var du säger då? Då har vi varit 12 år, alltså är faktiskt 83 och heter jag tror jag har varit 12 år. När jag var fyllt 13 ganska. Ett var 20 och 84. Det är om till lögn. Ja. Men du var så god så nog gammal till att det är rakt det. Ja, jag tog väl så glad var för att det kom så tolja in i lögn. Det är hur man skulle vara. Att man blev teachen. Alltså att han har söndagsskola så kunde vi bara stäcka ordentligt. De små bötterna kanske för och tog te hade sina atlaner. Men han vet som var och lyckas som kom och synte långkor. Och på om touchara att ofta så hej han och kom framför sig här av golven och Arvid Fauro. Och jag minns att det blev tås som att bli frälstor och det blev tås som att jag ber sig rätt ett och tås som att älska kvar annan och så framvägs. Och göra det trätalest, han så Jesus gjorde det. Mm. Och att göra det som Jesus, som för glädjen och fyr och honom la, tålen la jag krosse och la inte vannärna och sitter nu i hög och så har satt skots. Och så säger han, jag huxar om han så tidigt göras trött om utläs och salen tyckare. Ja. Det är näka vi hette här att göra. Och som en kart så kom hans ner till verset till mig lång och smatrånkren kännes atog som han ger. Om ett för hans har varit röjn och rött och då säger jag det här. Är det nog röjnt? Är det nog rätt? Nej, det var inte röjnt. Det var helt inte rätt. Tog bäg må in i vinterna för att det ska vara rätt. Ja, du är väl extra unker till att lära sådana faktiskt djupare andliga sannlagar. Ja, och i grunden tog jag att jag har haft det fram här för att det platt jag löja Viktor och till hur han var och i söjnen vet för vi med. Ja. Och hur han helt inte smattes vi att jag var tunkor och lärde mig märsa till han. Men likaväl så var han lattor. Och i invarsens människa så innom. Om mitt. Så alla lega kunde tinka in i mittlen. Vad det så vara. Ja. Ja. Akkurat. Ja. Han var ju människa det samma så det är annor. Ja. Och tack var han så inte. Nej. Nej. Och det är ju en av flesta sal. Det är ju har vi ju hetta Louis Ager. Ja. Att salar Louis frälst. Lika så väl som det. Jag vet det mycket skapningar i Kristus vi tryck var han. Det är kanske inte alltid vi har haft det förståelse i auto av möten och liknande, ja. Men det kom också till in nettopp att han. Vi står och tøtten ikke, altså. Løyver satt av själva. Mm. Men årets sval i Bibeln, det kan dekka ulla breit. Ja. Det kan det. Så skulle vi vittna rätt, så skulle vi sagt att glad för en frälstan anta. Och svalen där vi. Ja, netto, ja, akkurat, ja. Ja, passar. Ja. Øysene minnes det særlig at det er vært ikke fyrr. Jeg har bedt jo selv om sånn og du ett. Og som vi vet så døg mamma da. Det var rettelig ångar et eller annet luktlar.
Och jag minns det så här festen att ha ett här sånko. Fyra åkken som var det här. Ja. Särskilt att det var här och tog jag att ta det omstånd var särskilt. Ja. Selv om det så verande så pappa så in och bättre för så att lammen och appan och toften. Jag fick så upp. Föräldrarna som mamman, ja. Det var sjåret in i mynten i alla tøyene. Som gjør det til at det ble en støvetekan fra at det som ikke var rønt og rett til det som det åtte jeg være. Akkurat. Ja. Ja. Ja, hade här så hade här till att vi blev frälst som vi säger. Ja. Till att vi tar emot Jesus och han kommer in i våra liv i sån anda. Han rensar oss vid trunna som året oss. Och det är ett avutversk som ungen för brottna går på att Ja. Så är det han här den dagliga processen. Som vi kanskje vi kvørst ikke ordentlig skilja monen i midtelen til at vi frelst, ja. Men hver så tar jeg gjør okkur som ikke rett. Ja. Det så hvordan får vi til inn å passe? Her så imisk ting her, men jeg minnes selv fra min egna løyve ta og verilig kom oppleva hele andan og imun innan menneskene og ta og kampen av å være opp og nyer og alt og være som omstående nærmest våre altså møtene gå som jeg har sagt flere fra før så, ja, men så har Daniel det godt da og det lengt i midten til å gå møtene, ja, men så deler jeg men inntil hele anden kom verilig og tog, jeg vet ikke hva jeg sier tog bygg, det gjør det nok, men han opplyste mitt innere menneske på en sånn måte og fylte meg frie og rettvise og regnleika som jeg slett ikke tror var til. Og at han hadde til, jeg helt ikke pæt til at unga til å gjøre skreft. Det gjør ungen. Altså, vi kan godt tenke Kjolt Paulus, han var heller ikke fullkommen, og det innrømmer han for så vidt eisende, ja. Men jeg tror så øyne nekk bedre til å skilje midtelen. Og jeg kan så godt si av meg selv bare oppgjøvende som så løsne, men jeg lukker vel, altså, iverberende, ja, Daniel, hadde holdt det. Så jeg reagerer til det, men det er ikke to. Og så får man gjøre, ja. Og jeg er aldri klar til det, utan vi heilig andres hjelp. Og tog heilig andres så helt avmedelige viktige parster, og i okkara livet, at vi skulle ha det godt. Det tar særst alle veien jøgne brøvene, at Paulus innskjer at andesval og likam okkar skulle ha det godt. Ja, nett. At vi skulle menna, at vi skulle truvast, og han tåsar om Guds menneske, og så videre, ja. Ta tåsar han om prosessene som vi i fra tog at vi tar imot det, blir rettskjørt, og til vi en dag skulle være dårliggjørt. Og her i midten, her ligger vi så, og blev hela kört. Och självt om han och hela leidje, så det och talja så öliga Palja så distanserar jag ser det på tamatan att tossa om hela gering talja som det några och uttouchligt några som så ringta för fäder och att det till de mövla, men det inte det. Det akkurat det här som Paul har inne i nu att vi vill bonna, ja. Og vi ikke det samme som vi var for 20 år siden, Paul. Nei. Jeg hadde bare, jeg sier, når vi bare har vært sammen, altså, jeg hadde ikke vært sånn at den samme som vi var for 16 år siden. Nei, det vi bestemt ikke. Nei. Men vi det samme. Ja, vi det samme. Vi får godt, ja. Men du tar ikke på boning, ja? Og i boning, og så det her som man sier i Efsosbrevet, tror jeg, jeg måtte lese Efsosbrevet nå en dag, for at særlig 3 kapittel, där han säger, tog det bara knömoin i Paulus, fänge Krist Jesu, 4 tyckon till höjtningar. Alltså, han bara knö, 4 och höjtningar. Ja. Om till annars har hörst om hushållet, vi tar en ny gods som i given till tyckara, till alla tøyene till det tid.
at vi åpenbering hver løndermale mer kunstgjørsholdet som vi har framandundan stått her og skriva, altså til tikkara. At du kunne tid til lesa til skilja kunnskap og løndermal Kristus så kommer han fram til dette her, som ikke kom fram og ljóse for en vi, Paulus, som i faren og atterligen ikke var menneska bøtt noen kunstgjørst, så som det nu vi antanon åpenbæra høyde og apostlen, her kommer høyla. Ja. Høyla gjelen. Høyde og apostlen og profeten hans at høytningene vi arvingar, høyra vi til likame, og jeg parst vi og i lyftenon og i Kristi Jesu, vi evangelie. Og tjenare tess, altså evangeliums, i våren ettertare naika og Guds mer given, vi veldiga måtte hansara. Altså, det vi leser så sluttbrått, så det alt fra gode, vi tjøk noen han, som fikk åpenbære. Og til anten og i hånden, som det var åpenbære fire, som førte av ujere ut til menneskene. Ja, ja. Og så er det fyrskip av gode sjølvånda. Ja. Og så er det Jeg har alltid sjølvår at jeg fikk fæter og hesen her nok så tullja, jeg tjøk noen som jeg nevnte Victor Danielsen, men også tjøk noen andre slån, så han kom så nek inn og i brøvene hvem er. Ta jeg satt og lort deg. Og omdreis iver, dette her som vi leser bort 18 her, mer som allra minst her vi har tøye av ødlån høylevån, var hentan nøye given av kunnkjere høytningen og evangeliet om auran sækliga rygte om Kristus her. Og at oppløse ødlån hvordan huset alt i vi landermannen, og fra evig tøyen over ikke alt det gode som alt er skapt, fyrir at markfaldet vursdom og gods, nu vi samkommende, skulle være kunnkjørder, tikkenen og valten i himmelen, etter eviga fyrir atlan gods, som han fullført i Kristi Jesu herre okkara. Og i hånden heva vi, så kommer et året dirve. Og i hånden heva vi dirve. Og et gongt, vi alite, vi trunner jo han. Og tog bygget økonomisk, men som møte jeg løyen kom inn om 4 tikkon, der jo høyere tikkara. Og så kommer han atter til ærefer til han sier, tog til at det var ikke knå møyne 4 feiren. Altså, Årsøkken 4 affæra knøyene, et affæra bønt og god, to, et la tid, tog såleis vil Herren heva med all livet, og det kom også så metelig sterkt framfyr meg nå i leser, og da Paulus sier om Einar Tøymen, han var det sjuker, men god miskunna i hånden, og hvor ble Paulus, og han gjør det for at jeg ikke skulle få sorg om denne sorg. Og hva måtte han vite til han nevner her sorg om denne sorg? Han måtte vi, nå har han ångene sendt til de tryggvante. Vi gleder på han. Og så løs knyter han teg opp på hjertet. Ja, nå han kunne sende han atter. Hvordan det var tøy mot frem og glede i trunnet. Og du ser hetta, du leser hetta her, du ser hetta skriva, vi tog for ei at han luttla samkomman som tog var stå i, som var smadronker og halvvaksen, at alt hetta hennara, og ikke bare tog. Akkurat, ja. Og her det to for fætre, sjálvante nu, man kom så lengt, og i aldre, så vet man akkurat hva avvirska i til at du vil til sjálvor, det var et egne holdt. Mm. Men langt ta byrja i anten at jeg sier mer til at så alle skal det ikke være. Det skal være som vil, ja? Og ikke som du vil. Og til veldig røytjetomme, ta jeg hatt å slippe inn og i løyve så en smadrønns, eller en halvvaksen, 12 år gang. Ja, jeg vil si faktisk en nok varjon. Ikke en nok varjon. Det ligger mye alltid. Ja, ikke men det fantastisk fra baden og Arne få å hatt en øyse. Ja, ja. Men dette giver faktisk lød. Jeg minnes øysene at jeg maler i dag, for å lære male 15 år, og så maler jeg kjemiskon av hos som mannen og kvinnen og i samkommende. Jeg minnes hvordan de prater av meg.
Och hos det var kom till trygg. Och hos det tog stiget till de som lät sig döpa. Och hos det tar som en säger, särskilt att han som nettopp att tog i nødjarsvarslen här, da jeg var 12 år. Vittnar Jenny, Tjadebos, inne i Saltengara. Hon vittnar och så säger hon här årene, av nødjarsvarslen tjabadnuna, at kanskje at du har sett ut at tryggva Jesus, eller jeg ble frelstor, allt året som färger, og tar du nu å färre inn i et nytt år, og ikke vite til at du var frelst. Og jeg visste ikke hva det var å være frelst. Nej. Men jeg tror jeg Jesus. Og jeg helt her. Men nu kommer inn, hitt uttrykk inn, av vita. At det har vi skrivet alt til for at de skulle vite at de tar av og til så sikva navn og sånn. Og nå ble det nei og i mer. Men jeg sier ikke vi mamma. Og jeg tog aldri noen her. Men du stod og i vennjeng, kan man godt si. Tog man tro. Og så var det en føringer der, og det var Jote Saks og Skale. Jote livren, noen nok eldre enn jeg. Og Harry, som jeg nevnte, Jan, han lever enn, han yngre enn jeg. Jote er føringer der, og vi får føringer der. Og jeg minnes det kvalitet, at det er januarmanna, 18 år. Ja. Og Axel Skale, papi henne, han var så avmetallige voiser. Da det kom til ungdom og bare tog så vel affæra vittarmen. Tog mer domte så vel da han, jeg har ikke nevnt om at det da hin synda fotla kvinna kom fötter Jesus her, husen ikke farsier noen, ja. Og Søymen farsieren hoksa i, ja, hvis han var profeter, så visste han kvar og hvordan da kvinna var, han var en syndafull kvinna. Og så det legger Aksala Skale, jeg tror at, ja, hvor hoksa han således, tog han vil ta han ut. Akkurat, ja. Og ta i så Søymen, ta i så Jesus sier vi Søymen, Søymen er nekka sier der, så sier alltid Aksel til han taler, nå lattna jeg for. Jeg visste at han var profeter. Han fra be han og kom få han ut. Men det er bare ikke motsatt. Ta for han at oss om. Henne er mange sinter. Og det var sånn som skilte av annar nek for henne løyte. Og bare måtte få at etterskivet. Kunne ikke gjalta. Jeg kunne for å elske meg. Og så er det på døme at han som skilte i meg. Jeg har sagt til disse kvinner. Det var så sammen med han. Kvinnerne vi han. Ja. Og jeg minnes til Jenny sies i årene. Jenny var grunn til oss alle vinnere. Jenny er den øyneste som jeg har sagt. At jeg ble glad til jeg kom til trykk av Jesus. Men jeg ble nekk glad til jeg lette meg døy på alt når jeg kom. Alvar, ja. Ja, det sier jeg. Nekk glad. Ja. Lukka som ta slapp er at vise Jesus til og mennesken til at det var hans her. Dette fører i hjertet, og så teker Aksel og Jona av Tøyen, nere av Tøyen, de 8 øyne, bøylet av Bibelen, altså. Det var store, tjukk. Nå for han ble av Bibelen fortelle for åkken til oss. Akkurat som Soltaskolen, de kisset kjør dette. Det er, altså, jeg vet hvordan jeg skal tale til meg. Alt som han sier tale til meg. Så da vi kom til hus, Ottmar Øysten vi. Nå er det nei. Og mamma spør så, om det var Jesus. Ja, det visste jeg. Det visste jeg var at det tror jeg Jesus. Så vi altså nærkere kom til trykk var Jesus. Og elsker han vi. Men så sier han, men Paul, er du så ikke frelster? Det er trost av Jesus. Så sier han, til nettopp her, og det klemmer det etas, sier vi mamma min. Og takk for alltid. Ja, men det var omkant til takk om for det andre. Nei, det var omkant til oss. Og så får vi tro jeg knøyene her i bansjen. Og ta var det akkurat som et ljøs. Skøyen inn, og
anten vi så någon underfotla ljuse. Gav ljuse i vid att är vär. Ta bäst till att trycka Jesus för rest. Nej, jag sa att du delte vittnesbord som är det där. Ja. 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 Det var nästan öliga, alltså, enkelt. Ja, rätt. Och Det var just om hesa tøyen. ja, akkurat. Ja. Det var akkurat det. Det tøye lei han ut. Ja. Jag har haft han förr ute alltså. Ah, ja. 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 Och så Abben spurte han om man tackar för det största gåvorna. Ja, største gang. Ja. Men det är inte också om. Nej, det är Så han har det. förklarat en evangelie. Ja. Men här sars då att det här som Paulus säger här i 17 Korinthierbrev i 11 att han säger att det är troligt att det kommer vi en man säger han, ja. För jag lägger Kristus fram röjna matcha. Och själva att det är på att hur ska ta fäta allt det här, ja. Men i rätt och fyra säger han att han så armar där i Evo så skulle hoxarna tycka spittlast och väntas bort från att det anfallda troskap mot Kristus. Och nettopp att det här hur mer så gott också. Inte ska stjäla från att det här den anfallda troskap mot Kristus. Så Jesus säger ju själv att det är som bara så kommer det inte komma nu Guds trygg. Och ta man inte vita samma. Ja. Så einfalt, ja. Ja, det är akkurat det. Det är Paulus är nu att det är nu i 4 Korinter i första kapitlet nu och öron är om att hemsens visdomarna som rocknar predikna om frälsna för dorskap. Det kan inte skilja det. Det är helt kvarsynon. Ta naturliga tjåk människor, det är ju under fattelen och det kommer omgång till att vara något annat än det. Det kommer omgång till att ge oss några glädje, eller siktning eller andlig upplevelse som så läst, ja. Men ta vi vid blir som barna och trycker den här dorskap någon sagt, ja. Hade du sagt att det var mätade flott just att deja hållte bort från honom. Jo. Av honom. Jo. Av Jesus. Ja, och det måste till, ja. Ja, annars är det inte sport. Nej, annars är det spår till. Till hans verk, ja. Mhm. Ja, det gamla spilta. Ja. Det hej det de hängande i sig. Ja. Det fakta från uppe av i Ostagärden. Nettopp. Det har nämnt ganska korsan i Östne. Ja. Men så heter det att såna Guds kommer blir människa. Att han alltså av morskyn är han fullt och helt människa. Och färgsyn är han så goda. Och att han av sig själv teker han här dejan och deja domen av sig. Och faktiskt ger upp vi det fallna gamla och skapar något nytt. Fullkomligt nytt. Och det är det nudja livet. Som han säger, det gamla är färre, det är vår nytta. Och allt det där från gode som vi Kristus är samt heimen vid sig själva, samt också vid sig själva. Och samt heimen vid sig själva. Ja, också där dit. Ja, det är så störst. Jag tycker inte vi klarar att fäta det. Vi klarar inte att fäta det att Gud inte tillrocknar heimen och han tillrocknar inte nökron synterna långare. Men kallar och öll in till att ta emot hans och fätliga tillböj om lysens gåva. Så verkliga lysens gåvorna som han vi Jesus i hever giv oss. Han som døye, som du sier, det gamla människa från och som reis upp att och till rättvisgöring. Så alltså, vi är syndafri. För rein, vi är rättvis. Och det är så störst att vi och människor vi klarar inte att fäta det och räkna det ut. Men tog bättre här alltså giv vi oss andasyn som skulle komma netto till det samma. Till att lysa oss upp innanifrån och jag har också om det nu alltså jag hade så gärna senast hade här till att informationen boskapen om Jesus tar han just till liv. Det är så öjlig månader då informationen och så själv hon är nejo och hon är go.
Men så lenge som hon ikke verer til liv og hjertan, så verer det ikke nekka på sjura. Det er som jeg har nevnt ångte før, at det er som svakhaten som ligger av gømslige. Og ikke svakhaten kan vekse og skapa liv av nødgjøn atter av gømslige. Det må og i måltene. For jeg kunne skapa liv. Og jeg ble så å si at månen at jeg la gømslige her oppe, men så flyttet det vi hele andan ned og hjertansmåltene. Og ble liv, veldig liv. Altså ikke teoretisk, ikke noe som man håper og fyrstiller seg, men veldig himmelsliv innan og i mer. Og innan og i en og hver som kjenner til at et livande sveie til å tenke bygg for akkurat hjertet. Så var det Johannes, han tåsar om at teka vi vittnesbordet, menneska. At teka vi vittnesbordet menneska, så vittnesbordet går større. Hette jo vittnesbordet gods at han hever vittna om sånn. At han tror at sånn gods hever vittnesbordet i seg selv. Han ikke tror god til å gjøre han til liknere. Tøy han hever ikke tro at vittnesbordet er god til å vittna om sånn. Og hette vittnesbordet, og så kommer det som du nevner nå. At god til å give åkken av et liv, og hette liv er sinnes. Han hever sånnen, hever livet. Han ikke hever sånn, god hever ikke livet. Og hette har vi skrivet til tikkere for at de skulle vite at de hever av et liv. Det som trykker var navn god sånne. Og det var her og i ta mangler som at det heier det. Ja. Du tar vel bare få det vite. Bare få det vite og ta, ja. Livet er her. Ja. Annars heier det ikke kunne virke så løs vi. Han kjører jo ekka av og til antallige sannleggene som lå. Ja, som var en naturlig hatt ut at det ikke er menneskene at livet i. Ja. Altså, hvis vi kan bruke året naturligt. Ja. Det Paulus reisen inn i alt her i Kolossebraunen. Jeg kan lese sin del fra første verset, at jeg vil at de skal vite hvordan jeg strøy i hav fyrtikken, og fyrteg i Laodikea, og for alle som ikke har sett annerledes mot i holden, for at gjørst og terra skulle være trøste, så det var knytt sammen og i kærleika, og så nevner han etter mye om, og nå fram til atlan rykdom hinner fotlo vids visso til kunnskap om løndamalgods som Kristus. Og i hånden alle skatter visdomses og kunnskaper som å finne. Her fjalter her. Og i hånden. Og tog her det så og medtar jeg står en tydning til at Jesus verer, predikar, kunngjør, boar, proklamerer og halvdande, ja. Så det bare i hånden. Det ikke i nøkron øren som det finnes da. Men det her til at Paulus vil at det skal nå fram til atlan rykdom hinner fotlo vids visso. Altså, det om rykdom vi døye og i god og i Kristus. Ja. Vi antan. Ja. Altså. Ja, at han hadde vissan som eisen kommer fra akkurat vite, ja. Tog jeg videre opplust av årene. En vits vissa, det ikke bare kjensler. Kjensler og det nøyvar, det gåar, ja. Det har man unge kjensler, så man ikke løyve, ja. Men dette bitcher er så avmedelig fast grunntarlig. Ja. Og til det som han vil, at vi skal vite, at vi vite, så det så avmedelig enn jeg trykker enn tar vi bare halta og håpa og vana og vanta. Kanskje jeg håper til, altså nå har vi rønt det, gjørs mitt beste. Og det godt, gjør bare til jeg fortsetter ut tog, men han fotla vitsvissan om at Jesus døye for syndrokkere, og at han reiser opp at okkur rett og kjering. At det verilig, på den parste av okkur. Så her vi det at det himmelska løyve teker vi eisen, ja. Spennende standard. Og han sier så langt ned her i samme kapitlen, han sier, «Ein så tid tog jeg hava tidse og i måte Kristi Jesus herrenom, livet så leis og i honom.» Altså, det ikke noe annet. Det ikke noe annet som skal erstatte til vi kommer til trygg og tog i måte. Vi tar halvt av i tog. Og så sier han, «Å være rådfest, og lete til å bygge opp og i honom.» Her vi stadig i disse prosessene,
og stedfesta ui trunne. Eins og tid lært, og vakse ui henne, altså ui trunne, vi takkar gjer, og det kan ikke være bedre enn å vekse ui nøkron vi takka. Så allt annat som vi känner till av växo i det strujast och strevast. Men här är en växter som går ut från att vi lever och i tacksamma till god färg och fyra till lov som han har givit och vi som sån tacksamma. Så kommer hit attarna här. Jag så inte till att angen som ger till kom till ran. Vi vurstar med hönsens. Og farfångtar vittla etter arvalære manna etter badna lærdom i hømsins og ikke etter Kristus og i hånden altså Kristus bor at fettning goddomsins likanliga og til fyllt i hånden som hatt alls valds og herradøms det helt utroligt tatt du leser og du merker anten sier amen, såles erta, vi tær. Ja. At det et utrolig rydgjødømme som flyter. Og i god skærløyga som uttalt til gjørs nokkar, vi har leantan som giver nok mer. Ja, men det ikke tog vi bare ble vi, Paul? Det må det være. Ja. Ja. Og eisne tar vi ta som da, hvordan det lyser opp inni og i. Ja. Ja. Det akkurat det her. Och det kapitlen alltså han bara så fantastisk och han får vojar här att du gör till honom bor all fyllen goddomsens likamliga och tid fyllt i honom som hött allsvall så här dömos så säger han och i honom och tid eisne omskåren vi omskjering och inte gör det i handen vi och kommer in på det som står som Jan att du tar som han döje de gamla frågorna vi har lärt en ur halslikamnon vi omskjering Kristusar. Tankastrika. Griven vi honom og i dåpen som til eisne i opprast og i samma vi honom. Vi trunner av kraftgods som reste han opp fra henne og deg. Og jeg har ikke stekket av i her. Han sier ikke vi trunner av dåpen. Men vi trunner av kraftgods. Ja. Eisne tikkene som var deg i synden tikkere og omskårende stande tikkere holdt noen gjør det han livande vi honom. Og så er her, han fire gav okkon öll misprodokkara, og utstrika i skuldarbrevet mot okkon, som vi bovon søgnon tjekk okkon i mot. Han tog til bort, vi negla til av krossen. Og hva mer gjør han her? Jo, han våpna i tikkene og valdene, og gjør det til skammar for egen allra, ta han av krossen hon, vurste seg som siers herra iver teimon. Og det er godt å få vite noen, Paul. Alt er nesten. Ja. Det nevnte jeg at vi skriver vi honom i dåpen til dejan. Ja. Så sier jeg salmanvers, og i dejans vatt noen doktor, han øyna bror vann. Ja, og i dejans vatt noen doktor, han øyna bror vann. Hvordan det han så forvojar vi sånn her? Ja, jeg minnes ikke, men jeg har hørt å sitere han før. Ja, jo, og i det hans var noen doktor han øyne bror vann, og fast og i ekta bante, hon bonte ned til han. Akkurat. Og jeg får alltid til å lese at det verset iver til han får ned og i det hans var fire med og fire til. Ja. Men hese sanchener som omtaler det akkurat som en bibel for seg sjølvan, altså. Ja, det Ister opp av sannløykar og i skriften, ja. Ja. Hvordan bønta reka plett i samband med det løyve som vi skulle liva. Ja. Så har jeg haft det, altså. Ja. Jo, det är helt visst alltså. Det sanger fantastiskt anbå till att understryka några sannlikar så läsne att vi kommer känna där vi tar ändå teckna efter och efter. Ja, nettopp, ja.
Men jeg husker om at her Eisner Paul som han... Ja. Det som faktisk inspirerer Paulus til disse brøvene, det ganske alltid kjeilige ting. Og det kjeilige utøy at flere av dere som kommet til trygg, de er årekveie av øren personer som halter seg vita bedre og vilja släppa att roa faktiskt i dem och vi att testa ger efter så som tar sig. Och då säger han här han säger här jag kan ta det 15:e verset att han öppnar ticknar och valterna och gör det skammar för egen allra. Ta i han av krossen och visst sig som säger här i timon. Så säger han lät det tog onkan dömatikon. Fyra mat, ettla drekka, ettla vi vujande högtøy, solkoma, ettla sabbate. Hetta jo skudgetess i komaskulda, men likhamme Kristus her. Og det var faktisk personer som var ute på at rena disse her gledene fra dem. Vi rein innføra alt mulig, man kan si stil ved det som farserende rundt i Sunnartoja, at vi skulle til å struja så streva sjálva. Og så sier han, let det ongan rena sigers lønna fra dekom, om onker røyner hetta vi, og så skriver han i gasar instant her, ei mjukleika, og engladurska, vi til at han tekst til det som han ser i sjånen, utan grunn, uppblåster av holdlige sinnesøynen, og heldur ikkje fast vi hadde som at likam vokst gods ut ur, hjelpe og samanbonde av lion og bonton synen. Og jeg kan godt lese det resten her eisen til han sier at tid vi Kristus deg fra badna lordam hemses, for jeg leta til ta som til hadde liv i heimen enn sluk på ledge atikon, tag ikkje, smakk ikkje, nem ikkje. Het ta alt atla til øyengar vi har møtt, alt slukt på og lærdommer manna. Het vust år for å være vustdommer vi sjølvaldar durskan, eimjugleik atrugasar eion, og ringar viffer av likam, ikkje vi nøkron som verst. Og så sier han, og han ivast ikkje, han sitter ikke til utan at metta holde. Ja, holdt det her. Ja. Ja, men det mestlig som det holdlige ligger nær oppe at det antallige, og slipper forstyrra. Ja. Att har vi ofta omtrast iver, alltså hur det ska vara till. Men man tar vera tog att Herren vill ha vakna vara så naiv och i huxan. Ja, jag har alltid att det hänger samman vid att det som han säger i början av braunen, om man ska fotla vidsvissna, det nyttar inte nökron att komma till mån vid sån boven om att du måste inte göra detta, man inte göra detta, smakka inte detta, och nämn inte vi detta, och så som jeg har møtt nekve av Jack mitt liv som så lesen, ja. Jeg vet at det her, jeg vet her oppe, jeg finner en vidsvisse fra årene og vi hele andan, som sier meg at det er ikke vi særkene gjør. Og hvis jeg har fylt denne her tanken, som kunne bare komme fra meg selv, fra min egen holdte, og sannelig eisen fra øren, ja, men så var frieren ute, så var kvillan borste, og tog han så neiver uges ned, at jeg halte fast. Vi henta einfalda bådskap om at Kristus døye for synder okkara, og at han har vunnet en fullkomna siger av krossen. Så vi har ikke øttast. Vi har ikke øttast, til han okkara garantera. Og det just det som Hesner Sankren nevner. Han nummer 626, tror jeg, og han Israel Samuel S. Wesley. Og Victor Danielsen nevnt høyt. Han sier, hinn samme grunden atla, godt samkommet til å ber, hinn flokk som gjøk noen åre, av nødgjom føtter og gjøk noen støye blåvet han øyne bror vann, og fast og ekta bande, hon bonte ned til han. Ja. Altså, at det sier utrolig akkurat om okkon og det trygt som og i. Jeg får si noe nå som jeg nok ikke har sagt før. Ja. Men antallet åtroskaper, det at vende seg fra, eller vende seg til, alt mulig annet som årekvar og forstyrrer. Vende seg atter til lovene. Han sier i Galaterbrevnen her,
Att det är inte för en är för attra bygga upp det som var brott ner, alltså det som Jesus bröt ner av krossen. För jag bygga det upp att så ser han så visar jag mer som lovbrotare. Och det är allvarligt. Och att tog leien är ingen sikning, här är ingen glädje. Här är bara nyttigt strøy som ångan ved førere, men kvillan og i Kristus. Hon litter okken opp, hon bygger okken opp, hon fører okken fram, og hon til i kvilene vid være heilagjørt. Ikke ui vi har strøya så strevast vi at røyna alt mulig. Så er alt annet godt som vi gjør, ta det ganger ut fra hesson utgangspunkten, at vi gjør det tøy av vi kviler i hånden. Ja. Ta det ikke av først. Og ta kvila vid og i versen. Ja. Som god gjør vi lika mjokkare, så. Akkurat. I andan. Så det är en underfull kvila. Det är det så löje att man är upptagen vid han att vi kvila. Ja. Det som är. Alltså har vi väl upptagen av honom. Ja. Och inte som Paulus säger en annan Jesus som man säger vid i Korint. Men tar vi kvila i honom, ta signingen fullkommen. Men till att det här häver och med en näck vi okkar utstråling att göra. Hvis vi utstrålar till vi lova själar, så är det en öjliga och hygglig utstråling. Att hvis du inte så. Men att det här är najen. Ja. Najen som är öppen för alla människor freds, som släpper att stråla ut akkurat som han säger här i 17 Korintierbrevet 2:14. At god være takk som oi Kristus alt og løyer okkom fram til sier. Og at hver steg lette gava enga kunnskapasjons åpenberast vi okkom, tøy vi dere gava i enga Kristus for god. Utrolig konstatering av fakta. Ja. At være løyt fram til sier. Ja, det är helt visst. Och jag husker om det första samkomna som kanske lycka för att läsa till brott det här ur Apostlagärningarna kapitel 2 och enden här som han säger ja. Jag menar så långt kapitel är det. Ja. Här ständer att jag tänker på 2 sista versen att de kom kvante avhaldande i templet av en och hjärsta og brote brei heima vid hus, og finke så et føyesynna vid glede og i einfalde hjertans, de lov av gode, og så stender det her, og var nekv omhilden av öllum følelsen. Altså, ui tui at de gleddest og frøtte seg ui i seg frelsene, så blev de omhilden av følelsen, og enda da, Herren leie daglig at sett ham nøkker som låter seg frelse. Og det så akkurat det, at den kraftigaste vittnesbordet som vi ikke gjør hesten heime, det at vi sjølve kvila og i en underfulla frelsversen. Ikke bare til avnleggen, men og i løyven, og i det daglige løyven, at vi kvila, at vi kvilande og i hånden. Det er ikke som kan møtes ved det. Det er ikke som kan møtes ved det. Så det som han platt jag säga, men det är mycket ärligt. Han som är omvänd, han huxar omvänt. Akkurat. Så det är omvändar huxan. Ja. Omvändar alltså. Därför handlar vi inte ända vägen alltså. Inte den naturliga vägen. Nej, nämligen. Det vänt inte den vägen som är naturligt och i hessen heim, ja. Och naturligt för jag har hållit. Ja. Det tror ju omvänt också. Och då säger han och det tog sant någon Jesus salm och kviler. Och vad är det kviler och det som to have just. Och mot hjärta ser hit öjna och där Herre bäst. Alltså man ser det bara i honom, inte någon knören. Att han har lovgivande kältan som heter Kristus, utan för Adam han var en livande sal. Men i 17 Adam, Kristus, han är en lovgivande ante. Han är lovgivande. Ja, det är nettopp det.
Och här är det till avja löve, till himmelska löve. Den himmelska livskraften som kommer in i okra liv. Och det jag husker eisen her om Peter og Johannes tar färden i en temple, och så sitter det här lamna som ligger här vid dittnar och Peter säger silver gott har vi inte, men det som vi har, det ger vi det här. Och så reiser han upp och han kommer till gången, men det blir det så förfyllt och fyrt, ja. Och så har Peter några allvarsord till, men det är glädje, ja. Och han säger vi är nu falsk här att men ni lamn helst att säga att Peter han strömmar allt falsk offer samman där ute i Sologången som kallas Salomons. Ta i Peter så hetta säger han falsk tid männa urskäd. Kvui undrast tid a hetta. Kvui stæra tid okkon en så vid av okra egna mått eller Guds ötta hadde gjørst at han forgintje. God Abrahams, Isaks og Jakobs god fedre okkar hev givet tjena så inn Jesus er dord. Honom som tid gav upp og avnokta for Pilatus ta han dømte at han skulle være givet leiser. Men tid avnokta en heilaja og rattvisa og boi om mandrebar skulle være givet. Høvding av lysens dråpetid. Han som god reste opp fra henne og deie, som videre vittne om. Og så sier vi at utrunnig av navn hansara, hever navn hansara, altså Jesus styrst henta som de suttje kjenna, og tryggven og i virka vi Jesus hever fire eion tikkar allra gjørst at han nu fær nøyt atlar limesynar. Og så sier vi nu brøver, jeg vet at de gjør det hetta, tog det visst ikke bedre, bæg tid og råherre tikkara. Men god leder hente hatt tegeng ut som han framan undan vid munne allra profetarna hei boa at Kristus hans var skuld til luja. Og så sier han hettar, faie tøy anna sinne, og vende vi. Så sinter tikkar kunne være utstrikajar, og lyvganar tøyer kunne komme fra Asjan Herrans. Og han kan senda hin tikkun atleia Kristus, Jesus som himman skal hysa, inntil ter tøyer tar alt ver endrast, som god hever tala om vi munne heilagra profetasynna fra opphavet. Det här fer han öjliga längt. Öjliga längt. Han tänkte vi några fem version här, Ja. alltså, för han faktiskt säger allt. Och ska tänka till vi eisne, det är också om att det är i morgon att det är enda sannlägg som han kommer in här, att Moses hever ju sagt, profet en som med skall Herren godtyckare reisa tecken upp av brøren tyckare. Han skulle tid høyra og i ötlån som han talar till tyckare. Ja. Att det är halt om metaliga stora vursdomar, alltså att det vursdomar gods. Ja. Det här är allt lagt röjar. Men så också säger om hit som jag nämnde i Johanne om den här Epafroditos. Ja. Ja. Det är i Filippran 2. Då här skriver han om det taktiga liv i samkomne, ja. Och här skriver han om det att han var där sjukor, ja. Och han säger att det här att är helt vara nej att var 25 i Filippran 2. Jag sända Epafroditos till tickara. Han som är brevor moin och viskar och ströjer samma vi mer och som är sända med och tjänare tickara att hjälpa mer i trångt moin. Alltså, ta i läsa det och jag har läst korsen så spyr mig själv, är lojka ojen och Jesus ströje? Är det verkligen så lös? Att det bara njöter det, i stedet för att ströjas. Men det är en blandning av att som vi nämnde Jan, att kvila och att ströjas samtidigt. Ja. Och så säger han, tog honom långt till detta tyckom, ötlån och han är ånka fri av sig. Jag tog att vi hårt och att det hårt att han var sjukor. Han var också sjukor och det sjukor. Så säger han det men god miskunna i honom, inte bara honom, men mer vi, så jag skulle inte ha sorg om någon sorg. Jag skulle inte mer tog det smöjliga sända tyckom. Han, för att tid attor kunde vara glad, ta det suttjan, och jag kan få latt och sorg mine. Tætje ta imot honom i Herren och i allar glädje, och halt slukar och i ära.
det en fantastisk tilstand at øya inne i en samkom av Guds bøtten. Ja. Också där till. Hvordan han lyser opp, hvordan godt det å være Guds bøtten, sammen vi hinnom, altså. Det akkurat det. Og ikke hit at man selv røyner og forskrifta. Det er så sjalsøs. Øyne måneder. Ja. Ja. Så som man enda vi her, så til for Kristus verks skuld, måtte han døy vi til at han var i løyve, for jeg bøt om sakten av tikkene og i tjennastene. Ja, akkurat. Måte mer. Ja, også der tid. Det er fantastisk det. Men helt du ikke til at vi har løyter inn her, sammen vi Anjo som sitter og teker opp og småles, og iververer alt, og skal revidere daterne. Helt du ikke til helt en standard at man kan komme sammen, og ikke snakke seg inn og i hendet tilstanden, men sørge at dette er det som vi døyer. Akkurat, ja. Og som vi sitter i, og som vi kan bære fram til hver annan, og så fer det ut i luftene, eller i min tale, inn i Nekvheim, og fer til hjørstene mennesker. Ja. Jeg kom tankar om en søve fra Sovjet-tøyene, de måtte krekva seg for å komme sammen. Og så var det noen som skulle fære å møtes, og bråda breie sammen, og være sammen, gjøre fellesskapene. Og det ble ikke med enn at jeg var stekket av løgnreglene, og til å vite hver det færre. Jo, sier de at de eldste budgetare er deier, og de færre nå at lese testamentet til. Og ja, ferdig bare vi ja. Og eldste budget det er jo Jesus, ja. Og testamentet det er jo Nødja testamentet, ja. Ja, at det her jeg tror, altså, hvordan år kan anvendes og være forløsende. Ja. Ta i fengels høtter, ja. Ja. Og at han visdommer som god djøver, altså han hadde faktisk samme visdom som Jesus sverre farserende vi, ja. Og han har jo sagt at vi skulle ikke stora for at hva jeg skulle si, ikke en gang omhugsatt da. Det skal være givet og i samme løt som vi har brukt for det, ja. Det er jo medtallet. Nå endte vi at vi mener vilja det alle. Det var en medtallig ommerkeren gjørte seg for jeg får meg borster fra at oppvoksa nekka selv. Ja. Altså, er det pura vekk ut i det? Hvor han vær såleis? Han er veldig godt redskap. Som her, jeg er omgant til oppleva så. Nei. Og sjálvande ta, og han sier til Vimme, så visste jeg at han er rett. Men det har jo grunden ikke opplevd det. Så er det som jeg har opplevd det nå. Akkurat. Særlig han nå, jeg ser første årene sammen vidt her. At man kommer bare og... Ja, vi har ikke spekulert noe opp fra man undan. Men det er så rukt, det er så helt ommetelig rukt. Jeg tenkte på at det er vi som du ikke leser, og Jesus tro, ja. Ja, endelig, ja. Og han sier, ut i settene, tog det bare ikke knømmen for ferien, fra hånden hever alt som feir eiter, og i himmelig gjør navnsut, at han etter rydgjødømmer dørda skjønner skal djeva tikkon, at tid vi anda hans er styrstjast, vi kraft og i innvortes mennesketikkere, at, og han er fattelig knø for å bie etter, at Kristus vi trunne skal byggva og i gjørsnotikkere, så tid, rådfest og grundfest og i kærleika, kunne vi øtlun hinon heiløve være ment av fætak for bretten, langten, dybten og hatten er, og kjenna kærleika Kristus her som styr opp allan kunnskap, for at de kunne være fyllt vi allare fyllinggods, men honom som mentre gjøre mer enn alt, lengt ut til og i vid bie etla skilja, etter kraftene som i okkon virkar, honom være dårlig i samkomne, og i Kristi Jesus er jøkken allar tøyer, og i alder og allar æver. Amen. Her enda du akkurat vi tog som var så tidsen, ja.
ta jag läser det bra i Jöknon och särskilt hända kapitlet. Den luttla samkomman här. Vi så sån ekvon familjen som troliga kom och Herren gjort sitt verk. Alltså det är helt otroligt kvart. Jag har alltid varit här det skaptes att det blev gå i Ödgodsbad. Det var lika mycket vad det finnas. Det har tagit de här stora intermission. Och det var akkurat det samma i mot hjärsta i för time. Det kunde inte annan vara så. Nej, akkurat. Tog man mest i det dagliga löven och här att det var några gott amlet i dem. Ja. Folk. Ja. Det var helt en standard. Jag minns omkant i att jag vet för synjande att det hus, men jag minns nekva koner som kommer och möter i min chansos och kommer synjande i att husen. Ja. Ja, det var nekva alltså. Så glädjer var det där iver. Det var samma antibarnstövon. Ja, det är ju, hvis det är så en god sant, så är det den samma. Det är det som är det. Det är en anti. Ja. Det är inte en till ögon och Nej. Men det som jag beundrar med, vi är sån ögna andan och till, så väl han passar in i den nyfödda människa, alltså den nyfödda tryggvande. Så väl han rickar in i psykerna tjater och tjamer och så framvägs och färlagta om till sig. Och då är vi lösas inte. Allika. Nej. Alltså det är så fjälltotta alltså. Det är bättre. Limen är det så mycket. Ja. Det är. Ja. Nå, men vi är nog kommit ändan av hela sändningen på. Ja, det är alltid. Och det var så årsens sista upptök och han var så vant han sendt i Nuttjo Arnon. Men Paul, jag tänkte på om du inte kunde be en bön som vi gjort nu. Ja, gå färger. Vi tackar till er. Vi tackar dig för att vi har kunnat se till er en för samman. Och tackar dig för att det år tog av oss och det brott i skriftene till att lätta upp för oss. Och tar sanger som kunde stå under. Och så hette att vi där tror. Jag har 2 trojor savna i navnet trojen och nästan mitt i mitten torra. Och så underfullt det här upplevs det att du nämner 2 troj. Och så nämner du att samma vi ötlun innan höjde. Jag har tack för det land vi lever i. Tack för att arden som nu hattlar. Och Herre, tack för att vi tvärar in utan nutja om till att boja vi att komma. Vi glädjer och frie. Då är att det var till som säger att tid har vi inte utvalt med. Jag har ju utvalt det. Jag har sett det till det att tid slår färre ut och bära avväxt. Och avväxt tycker det kan vara vi. Så färgen kan göra det kan allt som det ber han om. Och i navnet mojno. Och för dörra vart är det inte ditt navn. Sikna Herre bådskapen till görstene. Låta verkligen vara så lös att många kommer till tryggva till. Och många vara sikna i ända nutjai. Och jag någon bådskapen som antetöjn ber okkom. Och utfra okkom. Och utfra tajmon som tjänar till er. Ta be vi dig om. Och tacka till er för allt. Och i Jesu navn. Amen. Amen. Så var hesenparsten av Gjerstamal kommet at enda, og vi får takka for okkon, Anja Hansen som tek seg av å ta opp og redigere, Paul Fære, og så sjálfur Daniel Adol Jakobsen. Parstar som har vært vuster av Ektos Sjånvarsp, der kan du finne av YouTube-kanalen som heter Ektos Sjånvarsp. Og der kommer eisne å være senter så lujande av Kristelig Kringvarsp og til å være hesenparsten eisne. Så en affär, 1000 tack för Jesper.